Ja, da skal vi lage en enkel fiskesuppe. Så har jeg på forhånd skåret opp 2 purreløk, 2-3-4 gulrøtter, en fennikel og litt sopp. Legg det i gryte, dekke det med vann, kanskje en liten dash hvitvin. Koke det opp, tilsette fisk, torsk og anger fra lokalt. Og så har vi litt laks fra Rema 1000. Og så har vi da blåskjell og reker som vi tilsetter helt til slutt, nesten rett før servering. Foretrekker kanskje gi litt fisk oppi. Sånn. Sånn. Så blir det nok av kraft. Det som er veldig lett å gjøre feil, er å ta for mye vann. Så vannet må akkurat dekke grønnsakene, ikke noe mer. Helst kanskje litt i underkant. Når det koker, så synker grønnsakene sammen, og så er det mye kraft. Blåskjell. Jeg setter jo en god del smak. Og litt reke. Og da må de ikke koke lenge, for da blir de seige. Så vi har et lite smørstykke. Hæ? Jeg tror midt er det riktigste.